bedre. Da har tiden kommet for å høste litt. Byggplantene, de ser litt mer ut som de har sånne hår liksom på toppen. Det er hvete. Men se her. Når jeg tar av det her og gnirer litt sånn mellom hendene, og så blåser, der ligger det igjen bittesmå hvetekorn. Og da er en venn av meg her som har sagt til meg at når du kan ta de i munnen, og så lager det en knaskelyd, da er det klart for å treskes. Jeg har fått tak i en gammel tresker som står der. Den skal jeg se på litt etterpå. Men problemet er at det var egentlig en kar som kan masse om det her, som skulle hjelpe meg, men han har fått så vondt i ryggen så han får ikke kommet. Så nå må Chris bare finne ut av ting selv. Nå har jeg hatt en enda eldre tresker før, som er litt den samme serie som den som står der. Så jeg håper egentlig at jeg greier å få ting til. Jeg har fått litt sånn tips på telefon. La oss fyre opp det gamle fraktskipet der. Så her vet du. Dra igjen spaken her. Så går vi trappen der, og da er vi sikre på at ikke vi er borte i noen stolper eller noe sånt. Her har de jo masse forskjellige kontroller. Her er lys, blinklys, tenninga for å fyre opp. Her kan jeg ta om det er sterkt lys eller ikke sterkt lys. Litt forskjellige lamper rundt omkring. Her kan man styre hvor fort motoren skal gå. Kan stoppe motoren, og til og med litt av berte-temperaturen. Her er det litt hvor mange timer det har gått. Det har bare gått 1400 timer. Wow, dette er en ny maskin fra 1986. Vifte, litt mer lys. Og her blir det spennende med forskjellige kontroller. Det skal jeg ta når vi fyrer opp. Ja, nå er det jo en gammel diesel da. Kjempefin maskin faktisk. Nesten så det frister bittelitt å se på motoren. Åpnet. Løftet den. Se på dette her. Her er det jo nesten ikke lekkasje i det hele tatt. Hydraulikoljen der. Alt er sjekket og ordnet, så det er nok olje og det er nok diesel. Til og med en motorvarmer har man fått med, i tilfelle man må treske om vinteren, for det går faktisk an. Er det en kar som har fortalt meg at hvis det kommer dårlig vær og at kornet ikke blir ferdig, så går det an å treske i februar, når det er ordentlig kaldt. Da bare rusler snøen rett gjennom maskina, og kornet blir en i tanken. Jeg har ikke prøvd det altså, men hvem vet. Men dere, her er jo skjærebordet, så der kommer kornet inn, blir matet fint inn, og så blir det kuttet av der. Vi har litt guffe på tennene her, og dette flytter fort. Vi flytter venstre og høyre, flytter seg fort til venstre og høyre, og da er det så greit at det kan gå litt jevnt for seg. Og går inn her, og går inn her. Og så blir det valset opp inn i maskinen, og der blir det banket på og ristet rundt. Og når man da ser på innsiden av treskeren, så er det noen sånne bord som ser ut som ja, små kniver nesten inni her. Og da blir det liksom hakket lengre og lengre bak, og kornet det detter gjennom. Og alt annet bøss, det går enten ut bak her, eller så er det så smått at det blir blåst ut. Og så går kornet helt ned dit, så blir det transportert opp til toppen, inn i den tanken der. Så, her er det jo noe tomt. Men jeg håper jo at det blir litt fullt da, av hvete etter hvert. Og da skal vi bruke denne her, for å få kornet til å bli blåst ut, når vi er ferdige. Ja, vi kan prøve å fyre opp maskinen da. Og så... Oi! Det er liv i den gamle leieren, ut med tørsen. Og nå skal jeg forklare litt. Når man tar opp den her, så løfter hele greia seg. Og da må den justere litt, når det er mye gress, så bør den kutte litt sånn høyt oppe. Men jeg vil lage mest mulig strå, så jeg må også være litt sånn lavt nede, men jeg vil ikke plukke opp noen stein. For da blir det greia ødelagt. Det kan dette i en sånn steinkasse opp under her, men hvis det er store stein, så er det problemer. Her er det da... Og
Den kan jeg ta ned igjen også. Så har du hastigheten på hvor fort den beveger seg fremover inni her. Nå har vi viper over den. Da begynner treskeverket. Når vi tar den spaken her, så får vi kornet til å gå opp i tuten. Da kjører vi i gang. Spennende, spennende. Det er fint med strå, men korn skal det ikke blåse ut, og nå må vi gå og sjekke litt om det er masse korn på bakken, eller om det er treska rent. Og her er det mye strå, og er det korn eller er det ikke? Nei, det er faktisk ikke noe korn her, som jeg kan se nå. Skale, det skal jo dette av, ikke sant? Så her vi skale, men jeg ser ikke noe korn på bakken. Det virker lovende. Det virker veldig bra, dere. Dette er moro, ass. Da skal det bli spennende å se. Skal vi se, stoppe motoren. Ta ut trappa. Vi ser hvordan dette her arter seg. Spennende, spennende. Ohoi! Se der! Vete! Hæ? Nå snakker vi. Nå er jeg fortsatt litt sånn i testperioden her, så det er ikke så voldsomt mye, men dette er nok tilbake kurnt og brøda i et år. Det tror jeg. Så da må jeg bare få det ut av maskinen, med hjelp av den tuten der. Her ringer jeg meg til med en liten bilhenger og litt plast. Så håper jeg på en måte at den tuten bare kan spytte rett inn i her. Jeg håper ikke det skyter opp på siden eller noe sånt. Jeg er litt spent. Nå har jeg jobbet i et helt år med å pløye og gjørsle og harve og slådde så det blir jevnt og så og tromle så kornet blir pakket ned i jorda, og så har vi ventet og vi får treska, og her er resultatet. Se på det potensialet, dette kan bli brød eller såfrø til neste år, det kan bli fôr. Dette er gøy, ass. Dette er noen lønningsdagen. Nå er ikke dette mye, dette blir kanskje en sekk. Veldig greit, for det er lett å dyrke. Mine naboer ville grått om de hadde hatt så lite korn. Men for meg, som begynner å lære meg disse tingene her, jeg er stor fornøyd, ass. Dette er gøy. Takk Gud, ass. Takk Gud.